Aiden Scouting Network, video scouting and football highlights specialist. Sender den til Ulrik Bergvang, som har tempo til å rekke den. Legg den til Tønnesen, og så... Oi, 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 det en... Så får vi se om han tar muligheten nå etter. Hva kan jeg komme magen legge ut? Der Bojis og Hedin. Fåler den hans har klant. Der Glenn Andersen. We'll be right back.
trykker ballen. Åpner det seg opp masse rom. Skåsheim var med på vei. Til slutt nei heller. Så vil Notodden folket ha straffe. Kvalfinalen. Veldig nærme å spille tippeliga I år, FK Jærvold. Kristoffer Tønnesen. Professional highlights. Scouting Network.